I en tid hvor stadig flere bankfilialer har forsvunnet fra kartet, satser Sparebanken Narvik mot strømmen. Høsten 2019 åpner vi filialene våre i Midtroms, med et erfart og kompetent team som utgjør over 75 år i finanssektoren. Jeg tror det er viktig for Midtroms at vi har banken fysisk til stede, og at vi kjenner regionen veldig godt. I Sparebanken Narvik ønsker vi å bidra til et attraktivt lokalsamfunn med trivsel og aktivitet for alle. Det skjer utrolig mye spennende i Midtroms. Derfor er det viktig med korte linjer mellom kundene og banken. Muligheten for en aktiv lokalbank er stor her i Midtromsregionen. Vi har god lokalkunnskap, vi tar raske beslutninger, og vi vil bidra aktivt i samfunnet her. Vi er levende opptatt av Midtromsregionen og det potensialet som ligger her. Som lokalbank skal vi være med på å gjøre en forskjell gjennom å være nær, offensiv og kompetent. Med gode grunnverdier, korte beslutningsveier og lokal tilstedeværelse, så håper vi å være det beste bankvalget for deg.